Det var det. Yes, så sitter vi om med klaks og oppe klaks, og vi tar finne noen første flatsje vi gjør, og så atler vi da ikke bruke pærene til å lukke vid den, og så kommer om med klaks først. Hva sier om med klaks? Gåa, Kristina, Elsoba og Daniel. Jeg skal jeg til å lukke vid tjonarbanden, må Herren sikna lusløy tykkere. Ja. Holse. Og så sier Appe til lukke vid til Kristina gåa. Ja. Ja. Og så er det Appe. Hva sier Appe? Til lukke vid brittløftet, Martin. Og gåa etne fremme, vi gåa byr fremme. Ja. Ja. Og så hadde vi færa etter som til tas vi da just alltid timbrandlån, tjoknen öll arn upp etter. Og hver morgon, ja. Og hver morgon tar vi dotter timbrandlån, og lærde vi tine, lakve tine og tauron til å sitte oss ned, og kanskje sitte seg at oss ned. Yeah. Så, og kanskje det hukka til kom, vi vet at vi kanskje får noen, skulle ikke få noen snabbt her kveld? Nei, alle som vinner revet, det skal få hjertet. Ah, det passer, ja. Kanskje vi skulle finne noen revet. Nei, men det var ikke vinn. Ikke vel? Ja, så fort tjort at jeg som tjort av meg, jeg som tjort av meg. Ja, det er det. Vi gjør ikke noe som vi har til helst. Nei, til dem at jeg vil... Kan du bare med? Vi gjør ikke noe. Et rettslag. Et rettslag. Nei, vi er det blivet. Vi er det blivet. Så høylai. Høylai her oppe i øyn. Hvor er det røy rundt deg her? Ja, det er han som tenker oppgave. Å, så gøy. Hva er det hva som sitter fra pappa? Ja, men han har vi vekket han da. Også, ja, vi er nok skrevne for teknikk, ikke sant? Ja. Nå, men vi skulle så... Hva var det? Vi skulle be feivar. Ja, hva skal vi gjøre hver morgen og sånn til antallet ved, ja. Ja, så be vi feivar. Ja. Feir var, du som erst i himmelen, heilag ver i navn tøyt, kommer rødje tøyt. Ver i vilje tøyt, som i himmelen så gjør. Gjev okkur i det, okkur er daglige brei, fyri gjev okkur synder okkara. Så som vi eisne fyri gjev at heimun, melke okkur synda. Og lei okkur ikkje ur frestingar, men frest okkur fra til illa, tui at tutt er rujtje, valdi og heirin, om allar ever. Amen. Og nu halde jeg til at jeg fer... To alfa kraland, mot dyraste av, at etre så rand, kvort av somre lov, to tekor med etter, så tatt ur fall, så mørkjer så mætter, og signet av all. Som en tykkon gav og potar tykkon søv. Ja, god signet færger mot land. Hva skal du bli? Det var nek søvn oppgjør det, ikke det? Hæ? Det er nek søvn. Jag kommer ju fan. Jag ska äta soppa. Det är fjärd. Så jag hade att jag skulle veta här. Och så ville vi hålla det här till fåniga varsla. Dräck inte och nekv. Minst till. Ges på besärtikon. Visst du dräckar för nekv. Ha? Och hur tar du gå och bekanta? Ja, jag säger. Och hatt jag kom från Sömen. Ja. Och pappa kan du? Ja. Vi tar det gott där uppe. Vi skulle nog klara allt där uppe till. Alla paragrafer. Ja, jag har det så dejligt, så dejligt. Okej, det hörs det gott, här det gott. Ja. Bye. Bye. Flatsch. Ja. Bye. Bye. Flagga. Ja. Hä? Och mamma. Oj, så ser jag. Ja. Hörs det gott. Ja. Visst till. Ja. Vi tar det gott där uppe. Vi skulle nog ordna allt. Bye. Bye. Skulle jag så att du kan äta mamma morgon. Och det ska vara pen. Ja, tack om att det. Ja, bye.